Good morning. Klokka er 1. Eller jeg har vært våken noen timer da. Og så har jeg sittet og sett på Latter live. Og det er så sykt gøy. Jeg ble vist det i går, og jeg bare love it. Jeg elsker stand-up. Planen i dag er at jeg skal jeg har ikke fått lagt opp dagens vlogg. Jeg fikk ikke tid til å redigere den i går. Eller jeg hadde jo sikkert hatt tid. Men jeg valgte å prioritere å ha et sosialt liv enn å sitte og redigere. Og jeg vet at deres forståelse følger uansett, så jeg tenker at da går det bra. I dag så skal jeg først på polet, kjøpe meg noe å drikke. Og så skal jeg hente ut halloween-drakten min, som jeg egentlig skulle gjøre i går. Og så skal jeg hente Camilla på flyplassen. Jeg skal overraske henne på flyplassen. Jeg gleder meg. Det blir så deilig å få henne hjem. Fucking friendly. Men nå må jeg redigere den vloggen som skal egentlig være opp i dag. Og så, jeg vet at jeg har vlogget veldig lite de to siste dagene. Så jeg skal redigere de to kjapt, for da går det kjapt, for de er så korte. Og så skal jeg finne noe mat. Jeg må ta meg en dusj. Og så stikker jeg på polet. Hei, babes. Nå har jeg akkurat kommet meg opp av senga. Klokka er blitt 3 eller noe. På vei ut døra så møtte jeg mora til Camilla, fordi mora hennes har vært her noen dager, og skal være her noen dager siden Camilla kommer i dag. Og jeg trodde at hun kom klokka 7, men hun kommer klokka 5. Hun er her bare om et par timer, dere. Fy faen i helvete. Så jeg har litt dårligere tid enn hva jeg trodde jeg hadde, så nå skal jeg kjaffe meg og finne et vinmonopol. Jeg har ikke drukket på flere uker, flere måneder. Jo, det har jeg, men jeg har ikke vært på vinmonopolet på det området hvor jeg bor. Men jeg vet at det skal ligge i den gata her et eller annet sted. Og så skal jeg hoppe på trikken, noen stopp ned, og så skal jeg finne postkontoret. Jeg hadde også forresten fått en pakke i posten, eller en sånn hentelapp-ting fra eBay. Og så sto det liksom sånn, pakken var for stor til at den kunne sendes, eller leveres i postkassa. Så du er nødt til å hente den på postkontoret, men det sto liksom ikke hva slags postkontor det var, så jeg bare ok, så da får jeg vet ikke, dra på postkontoret på Majorstua eller et eller annet sånt og bare, hei, kan dere hjelpe meg med å finne ut av hvordan pakka her er, eller? Eller kanskje Coop Mega kan hjelpe meg, for det er der pakka mi kommer, for jeg skal hente halloween-drakta mi nå. Ja, vi ser. Jeg fant det. Det ble en vin som jeg alltid kjøper, en vin som heter Tobacco Road. Den er så sykt god. Jeg vurderte egentlig å kjøpe liksom sprit eller noe sånt, men så tenkte jeg at faen, skal man være hjemme hos meg i 2 timer liksom. Så jeg tror ikke jeg rekker å drikke alt før jeg spyr, og det vil jeg jo ikke gjøre. Så jeg kommer heller bort til å kjøpe noen øl, tror jeg. Eller ikke sider. Nei, ikke sider. Jeg kan ikke kjøpe øl. Jeg skal forresten se om jeg finner en blomst som jeg skal gitt Camilla. Eller moren hennes har kjøpt en sånn bukett. Så jeg vurderer at jeg enten skal kjøpe en rose, fordi jeg er søt, eller så skal jeg kjøpe en bamse som det står sånn her love you på, eller noe annet. Det er ikke det å være koselig, dere. Åh, jeg tror hun hadde blitt dritglad. Yay. Hei! Jeg bare beklager for at jeg er litt rotete. Men jeg og besøket mitt satt og spiste pizza i senga i går. Det var ikke noe digg når jeg skulle sove, for da lå jeg på masse smuler. Deilig. Fy faen, jeg har gått så opp og ned i Oslo i dag. Ikke i Oslo, eller jo i Oslo, men ikke i sentrum, men liksom området hvor jeg bor. Jeg har fått pakken fra Partykongen. .se. De har nettbutikk i Norge da. Jeg skjønner ikke hvorfor det er .se. Men jeg tenkte, vet du hva, jeg skal vise dere drakta i morgen, for det er i morgen jeg skal ha den på. Men jeg har kjøpt til Camilla en rose. Jeg gikk på en blomsterbutikk, dere. Og jeg vil ha den fineste, største og dyreste rosa dere har. Se, var ikke den her fin? Hæ? Og så ligger den inne sånn her. Jeg tror hun kommer til å bli skikkelig glad. Og så kjøpte jeg Walters Mandler, den mest luksuriøse sjokoladen av Freya. Så jeg håper at hun blir glad for det her. Jeg vil ha det selv, men jeg skal ikke det. Og så fikk jeg en pakke i posten, for jeg fikk en sånn hentelapp. Nevnte jeg det i sted? Jo, det gjorde jeg. Den hentelappen, jeg gikk innom postkontoret mitt, eller Komega da, når jeg skulle hente ut den her, og så bare spurte jeg henne liksom bare, du, jeg har fått den lappen her, hvor, men det står ikke hvor jeg skal hente den, og bare, det ligger her. Jeg bare, hæ? Serr? Jeg holder postkontoret i hele Oslo, og så lå den der. Jeg har bestilt hårfarge for veldig lenge siden, men det kan ikke, nei, for ikke så lenge siden, så det kan jo ikke være den som har kommet nå. Så jeg bare sånn, hvor is this? Det høres jo ut som hårfarge da. Hvis faen er det hårfarge, wow! Det er den her som jeg kjøpte i USA. Nice! Her ligger det, vet du. Alt sammen. Fy faen, så nice. Det var akkurat det her jeg hadde. Yes! Jeg skal ikke farge den nå, for jeg vil bare ha den fargen jeg har nå. Den vil jeg bare ha litt til, for jeg synes den er litt fin. Og så kjører vi på med litt knæsjere senere, tror jeg. Og så vinen min da. I morgen så kommer dere til å få se meg og vennene mine så fulle. Det blir gøy. 49. Safety, please, that you are spelled free, quiet zone. Nå står jeg på flyplassen klar for å overraske Camilla. Hun vet ikke at jeg kommer. Jeg sa at jeg var hjemme i leiligheten, liksom. Si hei til YouTube. Åja, hei! Så søt. I'm so sorry. Det er så godt å ha hjemme. Hva er det det heter? Piroger? Det er bare pizza det jeg sa i barn. You gotta go and get angry at all of my honesty. It's too late to say sorry now. Sorry. Hei babes, nå er klokka 23.08 og jeg er nødt til å legge meg. Jeg skal finne fram litt forskjellige klær og sånn for i morgen. Så skal jeg på innspilling på Nydalen sammen med Tina, Ellen og Bea. Og det her er jo noe, altså det dere har jo sett nå, promoteringen og så videre. Det er så rart å snakke fordi det har ikke skjedd enda for meg, men da, dere har jo allerede sett det nå, siden det her er jo det her, Lønbrogen her blir jo lagt opp på tirsdag, ikke sant? Og det er det her jeg ville fortelle dere. Jeg skal være med på den serien her, og jeg håper virkelig at dere synes at det er dritgøy, og jeg er så stolt av det her, og for å kunne være med på det her med en av mine beste venner. Det er det her som har en av de her tingene som har foregått ganske lenge nå, og som har sliter meg ut litt, fordi jeg har jo det er mye greier, liksom. Men jeg skal i hvert fall være på Nydalen klokka 9 i morgen. Vi skal begynne innspilling. Så det blir veldig gøy. Jeg tenkte jeg skulle ta dagens spørsmål. Eller i dag så blir det ikke at jeg svarer på et dagens spørsmål, men jeg vil snakke litt om en ting, fordi jeg fikk en kommentar. Du er så tynn, og jeg synes du bare kunne kjøpe så mye snop og dritt som du vil, for du legger aldri på deg. For det første så er ikke jeg så glad i å høre at du er så tynn, eller fy faen så tynn du er. Tenk om en person som har vært tjukk hadde fått hørt, ja, men fy faen du er jo så tjukk, du burde jo kanskje ikke kjøpe så mye godteri. Det er like sårende, så bare vær snill, prøv å holde dere til å ikke si det, for det er faktisk ganske sårende for de som er tynne også. Men en annen ting, at selv om man er tynn, uansett om man er tynn eller tjukk, så har man ikke godt av å spise for mye godteri, fordi at fedme, altså det er ikke bare fettprosent, altså det er ikke, eller jo, det er ikke bare fettet på kroppen som synes, det er fettet i blodårene dine. Og hvis blodårene dine har mye fett, så kan du få blodpropp, og du kan dø av fedme selv om du veier 40 kilo. Så man skal ikke spise for mye godteri uansett. Og fordi problemet er ikke at man legger på seg, jo selvfølgelig, det er jo et problem, men hovedproblemet er blodårene dine, og hvis det er for mye fett i de årene, så tetter de seg, og du kan dø. Og jeg vil ikke dø. Så bare sånn at dere vet det, at selv om dere er tynne, så kan dere dø av fedme for det, liksom. Nå skal ikke jeg bare skremme dere, men that's the reality. Sorry to break it out til, hvis ikke dere visste det, eller noen av dere, eller whatever. Og dødskoselig å se Camilla igjen, og Camilla begynte å grine, overrasket henne. Fordi rett før hun kom, Så var hun på taxfree-en, for hun skulle kjøpe snus til meg. Og så ringte hun meg mens jeg stod på flyplassen, og bare, hva slags snus skal du ha, bla bla bla. Og jeg bare, ja, når er det du kommer til leiligheten da? Fordi jeg kom hjem om en time, sa jeg. Hun bare, ja, jeg kommer hjem om en time. Så jeg bare, ok, men da ses vi i leiligheten. Og så, noen minutter senere, så kommer hun ut de her gatene. Ja, dere så jo det. Og hun ble så overrasket, og det var så ekstremt gøy. Og hun begynte å grine, og jeg fikk tårer i øynene, og det var bare... Åh! Men jeg håper dere likte dagens video i hvert fall. Så i morgen så får dere være med på innspilling, eller dere får jo ikke se hva vi skal spille inn. Men dere får se litt mer da, fordi før når vi har hatt innspilling så kunne jeg ikke ha sagt noen ting, jeg kunne ikke vise noen ting, bla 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 bla, men nå får dere det. Jeg håper i hvert fall dere likte dagens video. Hvis dere tror det, husk gi den en tommel opp, og så snakkes vi i morgen. I morgen skal jeg ha party. Oh my god, jeg skal bli full på kamera i morgen. Oh my god. Ha det.